er Snowcastle Games. Vi er seks interne ansatte og tre eksterne. Og vi lager et spill som heter Festival of Magic. Og det har jeg jo fulgt en stund. Dere hadde jo en svær Kickstarter-kampanje før jul som dere avbrøt og skal starte på nytt. Hva skjedde der? Vi lanserte litt vel cocky etter en veldig kjapp Greenlight-kampanje som vi ble greenlit på 14 dager. Så tenkte vi, nå kjører vi en Kickstarter. Så gjorde vi det litt uforberedt, og akkurat da PlayStation 4 og Xbox One lanserte. Og så kom Thanksgiving og Black Friday og julesalg, og så innså vi at dette her var episk dårlig timing. Mars er beste måned, statistisk, å kjøre Kickstarter. For de som ikke har så god kjennskap til Festival of Magic fra før, kan du bare dra litt kort gjennom konseptet? Det er et old school rollespill, turbasert kampsystem, som man kjenner fra JRPGs. Så har vi en liten twist på hvordan du skaffer ammunisjon, og det er at du da dyrker planter, du finner frø rundt omkring, og så dyrker du planter som produserer ammo for deg. Nå skjer det jo masse med norsk spillindustri, og dere er jo definitivt en del av den bølgen som skjer nå. Hva tror du vi kan vente oss av den norske spillindustrien i 2014? 2014 tror jeg og håper jeg blir det året hvor norsk spillindustri får en eller mange gjennombrudd. Det er i hvert fall mange potensielle store titler i produksjonen i Norge som skal lanseres i løpet av 2014. Det er veldig spennende. Trømfog Kapitler er en oppfølger til to spill som kom for ganske lenge siden. Den lengste reisen og Drømmefall, begge er eventyrspill som begge har en stor fanskare både i Norge og i utlandet. Disse spillene er kjent for å ha en spennende og god historie, og med Drømmefall Kapitler så fortsetter vi da historien som begynte i Drømmefall, som kom ut i 2006, så det er ganske lenge siden. Og begge spillene handler om reiser. Det heter jo The Longest Journey, den lengste reisen, og reisen da spesifikt til to karakterer, April Ryan i den lengste reisen og Zoe Castillo i Drømmefall. Og det er reisen i Zoe Castillo fortsetter med i Drømmefall Kapitler da. Det er jo cirka et år siden da, at dere lanserte Kickstarteren deres. Hvordan har prosessen vært siden da? Prosessen siden vi hadde Kickstart var at vi først badet i alle de millioner av kronene vi fikk inn, ganske lenge. Vi har jo selvfølgelig jobbet ganske hardt med spillet siden den gang. Vi var heldige til å få inn 1,5 millioner dollar på Kickstarter. Teamet har jobbet hardt det siste året med å få da karakterer på plass, verdener, hele designet, hele historien. Og sånn som vi ligger her nå, så går det an å spille gjennom mesteparten av spillet fra begynnelse til slutt. Men det er ikke alt som ser så pent ut. Men vi har også sluppet en video som viser cirka en halvtime av spillet i på en måte ferdig polert form som vi la ut på YouTube rett før jul. Du har jo nevnt at du har høye forhåpninger til norsk spillindustri i 2014. Hva legger du i det? Jeg tror det kommer veldig mye bra spill fra norsk spillindustri i 2014. Jeg hørte at tallet var liksom opp mot 90 selskaper i Norge som lager spill. Det er jo kjempemange som har fått støtte fra NFI det siste året. Det er flere som har vært på Kickstarter. Det er vel bare Krillbite som har hatt noe stor suksess der i hvert fall. Jeg tror dette virkelig er året hvor norsk spill blir noe mer enn bare Funcom-spill, som det har vært tidligere. Da står jeg her sammen med Jørgen Taraldsen, og jeg har faktisk ganske mye å takke han for det er vel rundt 17-18 år siden, så tok jeg over din jobb i VG som spillanmelder. Ja, det begynner å bli lenge siden. Det er ganske lenge siden. Veldig kul jobb du har, altså. Jeg synes det var veldig kul, ja. Ja, det er jo ganske morsom jobb. Ja. Og så begynte du i Funcom, var der i mange, mange år. Så begynte du i Artplant, og nå har du startet ditt eget selskap, Megapop. Ja. Fortell om det. Nei, vi er seks fulltidsansatte nå, 14 stykker involvert i selskapet. Holder til her på Egertorget, gata bortafor, så vi er midt i Oslo. Lager spill for mobil, og altså, folkeplattformene det er på. Gitt ut et spill, kom ut i dag, Troll mot vikinger på norsk. Og kan lastes ned i App Store, og så jobber vi med nye versjoner av spill nå da, for andre plattformer. Fortell om det spillet. Troll mot vikinger. Det er Troll mot vikinger. Vi har vel tatt det norskeste av det norske som finnes, altså, men vi har snudd hele historien vår på hodet og sagt at trollene er gode. Så alt du har hørt er vikingpropaganda. Trollene bor i Midgard og er gode, og så blir de lurt da, hadde nordrøne, vikingene blir lurt av de nordrøne gudene, en av de, du vet kanskje hvem, og går da til angrep på trollene. Og du må kjempe deg gjennom Midgard en cirka 70 brett, det er vel en 30 timer gameplay, utrolig bra spill. Veldig fornøyd med det, så det er, ja. Men så sa jeg at Jon Cato ga dere en toer i Aftenposten. Hvordan føltes det? Det var skikkelig slakt. Det var et slag under beltestedet, fordi jeg synes at vi har laget et fantastisk spill. Det er vel det spillet jeg har jobbet på som har best sånn
tweaket gameplay på launch, altså utrolig balansert. Og det er jo forretningsmodellen han tar oss på. Helt klart, altså han knuser jo free to play og hater det. Men for oss som lager mobilspill, vi har ikke noe annet valg. Vi må. Så skal vi overleve i dagens marked, så må vi lage den forretningsmodellen, så ikke så har vi ikke sjans. Da hadde vi ikke fått investorer, vi hadde ikke fått traction i markedet, så det er utrolig mye da, som ikke kommer på plass på grunn av det. Hvis du skal gjøre en suksess og ha en bedrift du kan lønne ansatte og sånne ting, sånn som jeg føler i hvert fall. Men jeg ser på norsk spillbransje i dag, så er den helt unik. Jeg tror vi kan stå foran en bølge, så jeg håper at den materialiserer seg da. Og at selskaper som ja, som Rockpocket og Krillbite og Redthread og selvfølgelig Megapop og Turbotape og D-pad, og det er masse, ingen nevnt, det er mange flere, faktisk kommer seg ut gjennom lanseringene, tjener penger og får nok penger til å lage nye spill da. Det er viktig, for vi kan ikke basere oss på NFI-støtten hele veien gjennom. Da jeg begynte å jobbe med, eller å utvikle spill selv, da, så merket jeg det at det er det jeg liker best. Det føles, liksom, føles feil da, at jeg ikke skal gjøre det. Så jeg tror jeg kommer til å, uansett hvordan det går med selskapet da, eller hvordan det gjør litt med mennesken, kommer til å ende opp å gjøre det på markedet, så kommer jeg til å fortsette i verste fall på fritiden da, hvis jeg ikke har sjanse til å jobbe i bransjen lenger. Nå sitter du og jobber med et spill som heter Little Big Mansion, og det ser innmari spennende ut. Fortell om det. Det er et puzzle-plattformspill som handler om to trollmenn, som begge har hver sin evne, som kan manipulere objekter. Den ene kan manipulere størrelsen til objekter, den andre han kan flytte dem rundt da, på en litt finurlig måte. De to er på jakt etter en gjenstand som ligger dypt nede i denne herregården. Og du bytter med å kontrollere de to og løse puzzles da, mens du prøver å finne ut hva hemmeligheten er som ligger bak det hele. Nå snakker du om lansering i sånn april-mai-ish for dette spillet. Hva er dine forventninger til den lanseringen? Først og fremst så blir det utrolig deilig å ha gitt. Det er det jeg gleder meg mest til. Du har valgt å på en måte lage et konsept som er veldig personlig for deg, mens andre kanskje velger å satse på ting som er mer kommersielt interessante. Da. Hvorfor velger du det? Jeg tror ikke at det man ofte gjør da, når man prøver å skape et prosjekt som er, har veldig sånn som en investor vil si sånn at dette er det nærmeste man kan komme en bankers suksess. Det er gjerne å kopiere noe som har vært en suksess fra før, da. Og jeg tror det er lite interessant man kan gjøre da, ved å gå gjennom sånn liksom opptrådt mark på, en måte, på nytt. At de virkelige suksessene, da, og det som også er mest interessant å utvikle, det er ting som er originale, da, eller unike på en eller annen måte. Og jeg tror også at spillerne har vokst opp i større grad da, enn det de gjorde før, at de er på jakt etter mer personlige ting som for eksempel ja, Gone Home da, eller også til og med ting som Stanley Parable som utfordrer mediet på en måte. Så vi kommer ikke til å se masse mikrotransaksjoner og sånne ting i spillet ditt? Nei, det blir nok et betalingsspill. Det er jo risikabelt, det er spesielt nå som mobilmarkedet går mer og mer mot gratismodellen. Flappy Bird tjente jo masse penger det, selv om det ikke kostet noen ting, annet enn annonsørene. Men jeg velger å gå for den modellen, da. Det virker som den mest ærlige, kanskje.